Når det kommer til divisjon av brøk, så hopper vi veldig gjerne tilbake til da vi snakket om divisjon av helt vanlige brøker, når vi snakket om aritmetikk. Og det var rett og slett bare å snu den andre brøken, og så gjør vi det om til multiplikasjon i stedet. Det forklarte vi nærmere i den videoen om divisjon av brøk. Så vi får a tredeler ganger den omvendte av den brøken her, så da havner 12 på topp, og a havner i nevner. Så da får vi a ganger 12, det blir 12a. Og 3 ganger a, det blir 3a. Og 12 delt på 3, det er jo 4. Og i tillegg til det, så kan vi jo bare stryke a mot a. Fordi a delt på e, det er jo bare 1. Så i a delt på a, det er bare 1. Så her får vi bare 4. Så det er jo bare en veldig avansert måte å skrive 4 på, den greia her. Men, siden det var en veldig kort gjennomgang av akkurat det, så tenkte jeg vi kunne begynne å se på bruddenbrøk. Så la oss da si at vi har x over 3 pluss 1 delt på x over 4 pluss x over 12. Og dette kalles en bruddenbrøk fordi det er en brøk som har flere brøker i teller og nevner. Så det er rett og slett en brøk i en brøk. Da kalles det en bruddenbrøk. Og måten å løse dette på er fremdeles ganske lett. Det vi trenger å gjøre, det er å finne fellesnevner for alle de små brøkene her. Så vi har 3, 4 og 12. Så vi trenger å finne et tall som er delig på alle de tallene. Og det er 12, fordi 12 det er delig på 12, det er delig på 4, og det er delig på 3. Så vi kan begynne med å skrive alle de små brøkene her som brøker som har 12 i nevner. Så blant annet kan vi gange den her med 4 i teller og nevner. Denne her kan vi gange med 3 i teller og nevner. Da får vi jo 12 her også. Og denne her har allerede 12 som nevner, så den står. Så da får vi 4x over 4 ganger 3, som er 12. Så får vi pluss 1 her. Så tar vi og deler det på 3x over 3 ganger 4, som er 12, pluss x over 12. Og det vi kan gjøre nå, for å gjøre det enda litt lettere, det er å skrive det siste leddet her, som et brøk som også har 12 i nevner. Og når vi bare har tallet 1, så kan vi jo skrive det som 12 delt på 12. Det kan vi jo faktisk gjøre bare veldig kjapt her. Så 12 over 12. Og da kan vi utføre helt vanlig brøkaddisjon, både i teller og nevner her. Så i teller så har vi 4x 12-deler pluss 12 12-deler, og siden de har felles nevner, så kan vi bare skrive det som en brøk. Så vi har 4x pluss 12 12-deler. Det var telleren. Og så gjør vi det samme her, så det blir 3x pluss x, men 3x pluss x, det er jo det samme som 4x. Så vi kan bare skrive det med en gang. 4x 12-deler. Og så gjenkjenner vi at vi igjen har en brøkdivisjon, fordi den brøken her, den kan vi jo skrive på følgende måte. Vi kan skrive det som 4x pluss 12 over 12, det er telleren, delt på nevneren, som er 4x over 12. Og som vi kjenner fra divisjon av brøk, så tar vi og snur den andre brøken, og så gjør vi dem til multiplikasjon. Så vi tar den første brøken, den står som den står, 4x pluss 12 over 12, og så ganger vi med 12 over 4x. Og så kan vi ta og gange sammen det her. Det kan være veldig lurt å sette parentes rundt den telleren her, siden når vi skal gange sammen de her to tellerne, så det er veldig viktig at vi ganger inn 12 inn i begge leddene, og det kan være litt lett å glemme hvis du ikke har den parentesen her. Så det vi får da er en brøk der i telleren har vi 12 ganger 4x pluss 12. Og i nevner så har vi 12 ganger 4x, og 4 ganger 12 det er 24 ganger 2 som blir 48. Så vi får 48x. Og det vi selvfølgelig kunne ha gjort er jo gange inn
den tolleren inn i den parentesen her. Men det vi ser vi har nå, det er at vi har faktorisert uttrykket. Det vil si at vi har egentlig bare ett ledd her. Siden vi har multiplisert to ting sammen, der det ene er et tall, og det andre er et parentesuttrykk, da kalles det fremdeles faktorisert, fordi vi kan fremdeles se på det som ett ledd. Så det vi kan gjøre da, er å skrive 12 over 4x pluss 12, ikke over, men ganger med. Og så kan vi skrive 48 som 12 ganger 4x. Det vil være akkurat det samme. Og da kan vi stryke 12 mot 12 her. Og vær veldig oppmerksom på det jeg snakket om her nå, fordi jeg sier det en gang til. Dette er faktorisert, fordi selv om vi har 4x pluss 12 her inni parentesen, så er det ikke faktorisert. Men vi kan se på hele parentesen som en faktor i den multiplikasjonen her. Og derfor så kan vi bare la 12 stå utenfor, og derfor så kan vi fremdeles stryke 12 mot 12 her. Og det kan vi faktisk gjøre med den parentesen her også. Fordi vi kan se på 4x pluss 12. Begge de leddene her er delelige på 4. Så det vi kan gjøre da, er å gjøre det motsatte av når vi ganger inn noe med en parentes. Vi tar og setter 4 utenfor, og så deler vi begge leddene inni på 4. Så vi får x pluss 3 over 4x. Og legg veldig godt merke til hva som skjer hvis du hadde ganget inn 4 inn i denne parentesen her. Da hadde du fått 4 ganger x pluss 4 ganger 3, så det hadde vært 4x pluss 12. Og det er jo det som står i denne parentesen her. Så vi har bare gjort det motsatte av å gange inn noe inn i parentesen. Vi har hentet noe ut av en parentes i stedet. Og det gir oss et 4-tall utenfor parentesen, som vi kan stryke mot det 4-tallet her. Så det vi står igjen med da, det er x pluss 3 over x. Merk at her kan vi ikke stryke x mot x, fordi nå har vi to ledd i telleren som ikke kan forenkles eller faktoriseres noe mer. Så her er det endelige svaret vårt.